Hei, og velkommen til Teknologitrender, podcasten som tar et entusiastisk, men også et kritisk blikk på hvordan teknologi og digitalisering endrer og påvirker vår liv og næringsliv. Episoden presenteres av Episenter, Oslos hub for digital innovasjon og et økosystem for innovative selskaper I vekst. Gå inn på episenteroslo.com og bli medlem du også. Har du hørt om social shopping, eller social selling, social commerce, eller social handel, som jeg kalte det nå for snart 3,5 år siden, da jeg tok for meg 5 netthandelstrender man burde følge med på? Da hadde det å handle over sosiale medieplattformer som Instagram, Facebook, Pinterest og Snapchat, blant annet, økt med nærmere 40% I løpet av det siste året. I tillegg svarte halvparten av respondentene I den årlige undersøkelsen Shopper Experience Index fra Bazaar Voice, at det å integrere sosiale medier og netthandel ville være en av de viktigste initiativene for de neste 12-18 månedene. På tampen av 2019, altså et halvt år senere, skrev jeg også at vi snart ville foretrekke å handle på nett fremfor I butikk. Det kom frem I en rapport fra Winderman Thompson Commerce, hvor mer enn halvparten av respondentene svarte at de så liten verdi I fysisk handel. Lite visste vi da at verden skulle stenges ned kort tid senere, og at nesten alle av oss ville bli tvunget da til å handle nesten alt på internett. Sosial handel, eller på engelsk da social commerce, kan oversettes til det å drive markedsføring og salg av produkter, varer og tjenester på da sosiale medier, på og ikke nødvendigvis bare via. Og fremveksten av slike markedsplasser som vi da finner på alt fra Pinterest, Snapchat, TikTok, Instagram og ikke minst da Facebook, begynner å få et skikkelig fotfeste. Om ikke I Norge enda, så I alle fall globalt. For ifølge tall fra Statista anslås det at omsetningen via sosial handel vil ende på hele 724 milliarder dollar I løpet av inneværende år. Den omsetningen estimeres derimot til å vokse med hele 5476 milliarder dollar I løpet av de neste 7 årene, og ende opp da på hele 6200 milliarder dollar I løpet da av 2030. Uten sammenligning for øvrig, 724 milliarder dollar omtrent like mye som Metas markedsverdi har blitt redusert med, etter at Mark Zuckerberg endret navnet på selskapet sitt fra Facebook til Meta og satset alt da på metaverset. Hva gjelder fremtiden for sosial handel eller da social commerce, det et par ting verdt å merke seg. Blant annet så det store variasjoner her fra land til land, for mens nesten 9 av 10 fra Thailand svarer at de har kjøpt en vare via sosiale medier I løpet av 2022, svarer for eksempel under halvparten av tyskere, briter, franskmenn det samme. Og det kommer dessverre ingenting frem om hvordan ståa I hverken Norden, Skandinavia eller Norge. Personlig kan jeg ikke huske at jeg har handlet noe som helst direkte via sosiale medier. Jeg kan ha blitt inspirert, informert og til og med veldig fristet, men jeg har aldri handlet en fysisk vare direkte fra en Instagram-post eller en Facebook-post eller hva det måtte være. Derimot har jeg nok handlet flere digitale varer, og da tenker jeg mest av alt da på apper. Og det har jeg vel, hvis ikke jeg tar helt feil, utelukkende gjort via Instagram. Ifølge undersøkelsen til Statista Instagram også en populær plattform når det kommer da til sosial handel. 24% svarte at de trodde de kom til å handle via Instagram I løpet av 2022, derimot svarte hele 33% det samme når det kom da til Facebook, mens kun 8% og 4% svarte det samme når det kom da til henholdsvis TikTok og Pinterest. Og nå som vi går da inn I relativt travle shoppingdager med alt fra Singles Day, Black Friday, Cyber Monday, Black Week, Black Month, Farstad og ikke minst da hele julegavehandelen som står og venter på oss, så det jo verdt å merke seg da at svært mange cyberkriminelle har lyst til å kapitalisere nettopp på vår kjøpslyst, vårt kjøpsbehov eller kjøpetvang hvis du vil, alt ettersom hvordan du ser på det å handle unødvendige julegaver til nære og fjerne, for vi har jo tross alt alt vi trenger når alt kommer til alt. Hva gjelder cyberkriminelle og svindlere så det også verdt å nevne at Facebook alene fjerner I underkant av 18 millioner falske kontor hver eneste dag. Et volum som har holdt seg forholdsvis uendret siden 2019, altså det samme året som da jeg begynte å skrive om sosial handel for første gang, og det kan ikke utelukkes at det finnes flere falske nettbutikker bak slike falske
profiler. Når det kommer til kinesiske TikTok, som vi vet sender data om oss til det kinesiske regimet, som da bruker disse dataene til statssponset cyberangrep mot oss, er det også verdt å merke seg at den populære plattformen, i motsetning til Meta, eide Facebook og Instagram, ikke aktivt fjerner falske profiler. Her kan det med andre ord være enda større fare for at du ender opp med å kjøpe den såkalte katta i sekken. Når det er sagt, så fjerner TikTok falske kontor, men det er først etter at TikTok-brukerne, altså vi, har rapportert dem til TikTok. Og det ser det også ut som vi som TikTok-brukere gjør, for ifølge TechCrunch har antall falske kontor som TikTok har fjernet i løpet av de siste 12 månedene økt med mer enn 2000 prosent. Bare fra første til andre kvartal i år økte antall kontor som ble fjernet fra 20,8 til 33,6 millioner kontor, en vekst på formidable 61%. Og som, sosial handel er i vekst, uansett om falske kontor fjernes proaktivt eller ikke. Og skulle jeg kommet med et lite stalltips, ville jeg uansett aldri handlet via et sosialt nettverk fra en aktør, altså fra en nettbutikk, jeg ikke kjente godt til. I tillegg så ville jeg uansett aldri handlet via TikTok eller andre kinesiske apper og tjenester for den sakens skyld. Ikke nå lenger. Det er det rett og slett ikke verdt. Så happy shopping, men også trygg shopping, og ikke for mye shopping, for det er tross alt ikke bra, hverken for lommeboka di eller miljø. Og dette var det. Inntil neste gang, vær nysgjerrig, still kritiske spørsmål, ikke bli en teknologisjåvinist. Lenker til alt jeg snakket om finner du som vanlig på hanspetter.info. Snakkes!